Hei. Unicorn, unicorn. I dag skal jeg prøve å lære mamma skarre-r-en. Ok. For mamma kan bare rulle her og vise deg, mamma. Hør på tungen hennes når man gjør det. Bruker tungen. Roser. Ja, men jeg kan det bedre enn som mamma ikke kan. Det er sant. Prøv her, mamma. Ja. Mamma, mamma, du høres ut som en syk tenåring. Ok, se nå. Nå skal vi se. Roser. Røde. Fioler. Blå. Blå. Bergen. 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 Mamma. Du sa det var lurt å svelge. Mm-hmm. Svelge litt spytt, fordi at da blir det litt da blir det mindre tørr i halsen. Ok. Her i halsen. Der? Er det der du lager den? Ja. Begynner å få tørre. Det høres ut som du skal til å kaste. Eller med der. Der fikk jeg dette. Ja, mamma. Rose. Du får det til nå, mamma. Du får det til bedre nå. Rose. Unicorn. Er det sånn? Rose. Nei, det høres helt bra. Prøv å lage R samtidig opp til meg. 1, 2, 3. Mamma, du er helt håpløs. Da gi opp. Du er helt forferdelig på dette. Rose. Se her. Se på meg nå. Ja, se. Ser dere? Mamma klarer det ikke. Jeg beveger ikke på tungen. Se her. Ja. Men jeg beveger ikke på tungen. Se her. Men det høres helt feil ut, mamma. For jeg vet hvorfor. Du er ikke laget i dette her. Det er oppi der. Så mamma bare... Ja. Der, sånn cirka. Der, sånn cirka der. Ja, litt mer, mer der. Du er helt håpløs, mamma. Nei, hva som skjer? Hjelp! Mamma er helt håpløs, og mamma gir opp, ikke sant, mamma? Ja! Du, nå skal jeg si noe. Nei. Mamma kan ikke skare her. Rumpa. Jeg kunne si det. Ikke riktig. Rumpa. Rumpe. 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 Nei, det. Rumpa. Og ja, nå vet du hva jeg gjør. Enten det, eller... Mamma, jeg gir opp. Mamma er dust på dette her. Jeg gir opp. Det er helt forferdelig. Vet du hva? Nå sier vi ha det. Ok, ha det. Ha det. Og dere, husk, leave a like. Leave a like. Ha det. Leave a like for unicorn-kostymet mitt. Er det, etterlat en like? Er det det? Liv. Unicorn, unicorn, unicorn. Ok. Ha det, unicorn. Ha det.